Ja, Det vi skal se på her, eh, er det man kaller for proporsjonale funksjoner. Og En proporsjonal funksjon det er jo en funksjon som er sånn at eh, når vi dobler x-verdien, så vil y-verdien også dobles. Og et eksempel på en sånn funksjon er jo den Funksjonen vi har sett på før, Y er lik 2X. Så Jeg skriver det inn i inntastingspeltet der. Så går jeg her på biler igjen, og så høyreklikker jeg. Så endrer jeg egenskapene til grafen der. Jeg viser først funksjonsuttrykket ved å trykke på verdi her. Endrer fargen litt. Og... Og stilen Så går jeg og gjør den til ja, en fem. Sånn. Så det her er da en proporsjonal funksjon. Jeg kan skrive det ved å trykke her og trykke på tekst. Så kan jeg lage meg et lite tekstfelt her borte. Og Inni der så kan jeg skrive proporsjonale funksjoner. Propo... Nå OK. ser det der litt lite ut, så jeg går og Nå får jo jeg oppskrift her, så jeg bare endrer den til stor. Så det her handler da om proporsjonale funksjoner. Så jeg flytter den der hit bort, eller kanskje hit ned. Så går jeg og viser dette regnearket. Gjøre de tingene som jeg har gjort før. Skrive X-verdi. No, den ble det ikke skrevet inn. X-verdi. Går til den selve ved siden av og skriver Y-verdi. Sånn. Og så skriver jeg inn null, deretter én. Har gjort det før, de der to, trekker den lille firkanten og ned til tolv. For, for å få opp Y-verdiene så skriver jeg lik så skriver jeg to og så gangetegner Den er stjerna. Så trykker jeg på den cella ved siden av og enter. Så merker jeg den der og så går jeg og trekker ned, sånn at jeg ser verdiene. Da ser du at når X-verdien øker fra én til to så øker Y-verdien også fra to til fire. Så den dobles. Så Hvis jeg dobler fra to til fire på X-verdien, så øker Y-verdien fra fire til åtte. Så det her er da en proporsjonal funksjon. Så vi kan skrive om de proporsjonale funksjonene. Én ting kan skrive her. Når... Vi dobler X-verdien. Så vil også Y-verdien dobles. Det er det som er typisk for proporsjonale funksjoner. Vi tar den der og gjør den sånn middels. Det, det er det som kjennetegner proporsjonale funksjoner. Jeg kan skrive inn en annen proporsjonal funksjon. Y er lik 3x. Så kan jeg skrive her er lik tre ganger den her. Enter, og så trekker jeg den nedover. Da ser du at det samme skjer når jeg øker x-verdien fra 1 til 2. Så øker y-verdien fra 3 til 6. Så det skjer en dobling. Dobler x-verdien, så dobles også y-verdien. skal jeg stille den der inn, sånn at den får litt annen farge. Litt tjukkere. Sånn. Og så går jeg og viser. For det. Så Der har vi to proporsjonale funksjoner. Det andre som du ser som er typisk for proporsjonale funksjoner, det er at alle proporsjonale funksjoner går gjennom 0,0. Det punktet som vi ofte kaller for origo. Så Det kan jeg skrive inn i denne lille boksen. Alle funksjoner Har en graf som går gjennom origo. Kommer det opp der, under det som er skrevet i sted? Det andre som man kan merke seg med proporsjonale funksjoner, det er at det tallet foran X-en her Her står det 2X, og der står det 3X Det er tall som kalles for stigningstallet. Jeg skal forklare hva, hva som menes med stigningstall. Så, tallet Foran X i funksjonsuttrykket Ja, funksjonsuttrykket Kalles for stigningstallet. Ok på det nå. Og stigningstallet det forteller hvor mye Y øker med, eller minker med, når X øker med 1. Så når jeg går fra 0 til 1 på X-aksen her, så stiger grafen med det tallet som står foran X. -en. Så hvis jeg ser på den blå grafen her, som er Y ellik 2 X så ser jeg at... Den går igjennom 0,0, og når det går én bortover, så går grafen to oppover. Når det går én bortover, så går den to oppover. Uansett hvor jeg er. Én bort, så går den to opp. og Det er det som menes med stigningstall. På den andre grafen, den røde grafen her, som er grafen til y er lik 3x, så er stigningstallet tre. Og det betyr at når jeg går én bortover på X-en, altså én mot høyre, så stiger grafen med tre. Én bortover, så stiger den med tre. Og det er det som er stigningstallet til den funksjonen, eller den grafen. Stigningstallet der er tre. Men det fins også proporsjonale funksjoner som ikke stiger, men synker. Så jeg kan skrive inn y er lik minus Ja, vi skal ta et lite tall her Null. Og så må du huske på at det skal stå punktum i Geogebra. Hvilken komma? Null punktum to x. Y er lik minus null komma to x. Da får du en graf som synker når x øker. Det vil si at Y-verdien blir mindre og mindre når X øker. Vi kan flytte litt på de her greiene. Du kan vi få trukket her litt ut. Så kan vi få opp verdiene til den her eh, grafen her. Endre litt på den, så vi får skiltene fra de andre. Stilen. gjør linja litt tjukkere sånn, basis, viser verdi, så står det y er lik minus null punktum 2x. Altså 0,2x. Skriver inn her for å få ut de rette verdiene. er lik minus denne A2 enter og så trekker jeg de verdiene nedover sånn. og Da ser du at når jeg går én bortover på x-aksen, så synker y-verdien med 0,2. Altså, den blir minus 0,2 hver gang. Hver gang jeg går én bortover, så synker y-verdien med 0,2. Så stigningstallet kan også være negativt, og vi kan skrive det Helt her. Hvis, den ble stor Hvis stigningstallet er større enn 1, en, en så stiger grafen. Når vi går mot høyre. Det var det vi så på de to første grafene. Og hvis stigningstallet er mindre enn null så synker grafen. Sorry når vi går mot høyre. En sånn graf det sier man. Den synker. Så stigningstallet det forteller hvor mye Y-verdien øker med når vi går bortover, Eller hvor mye den minker med når vi går én bortover. Avhengig av om stigningstallet er positivt, altså pluss eller minus. Men alle disse kalles da for proporsjonale funksjoner. Det var de tingene jeg ville ta opp her.